Dere lurer vel på hvorfor jeg har på meg sånn lilla maske? Jeg var i en sånn filminnspilling av Fifty Shades og Grey. Så da var det best å ha på seg maske. Men nå er jeg ute i bussen og ser meg og jeg treffer på noe her. Er det rype det? Oi, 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 det er rype. Det er noen biller her også. Det var faktisk ikke rype. Det var et menneske, tror jeg. Men heldigvis traff ikke jeg. Det... Nei, nå gir jeg meg over. Jeg sitter fast geværet mitt her. Men jeg lurer på hva det er. Hva er det der borte for noe? Ser ikke ut som menneske det der? Nei, nå. Nei, det er det. Hva er det der for noe nå? Hva er det der for noe? Må legge meg i dekning og prøve å treffe det der. Hva er det der for noe, eller? Hva?